Salme 72 av Salomo. Gud gir kongen din rettferdighet og kongesønnen din rett, så han kan dømme ditt folk med rettferdighet og din elendige med rett. Fjellene skal bringe fred til folket og haugene rettferdighet. Han skal dømme rett for de elendige blant folket. Han skal frelse den fattiges barn og knuse undertrykkeren. De skal frykte deg så lenge solen er til, så lenge månen skinner fra slekt til slekt. Han skal komme med ned som regn på en nyslått eng, like en regnskur som veter jorda. I hans dager skal den rettferdige blomstre. Stor fred skal råde inntil månen ikke er mer. Han skal herske fra hav til hav, fra elven til inntil jordens ender. For hans åsyn skal de som bor i ørkenen bøye kne. Hans fiender skal slikke støv. Kongen fra Tarsis og de fjerne kyster skal komme med gaver, og kongen fra Sheba og Saba skal være fremskatt. Alle konger skal falle ned for han, og alle hedninger skal tjene han, for han skal frelse den fattige som roper, den elendige som ingen hjelper har. Han skal spare den hjelpesløse og fattige, og frelse de fattige sjeler. Han skal forløse deres sjel fra undertrykkelse og fra vold. Deres blod skal være dyrt i hans øyne. De skal leve og gi ham av Sjebas gull. De skal alltid be for han. Hele dagen skal de love han. Det skal være overflod av korn i landet på fjelltoppene. Dets frukt skal bølge som Libanon. Det skal blomstre opp folk av byene som grenset på jorda. Hans navn skal bli til evig tid. Så lenge solen skinner, skal hans navn skyte friske skudd. De skal velsigne seg ved han. Alle hedninger skal prise han salig. Lovet være Gud, Herren Israels Gud. Han er den eneste som gjør undergjerninger. Hans herlige navn være lovet til evig tid. All jorden er full av hans særlighet. Amen, amen. Ende på Davids Isais sønners bønner. Amen.